Men først må desserten gjøres klar. Hvordan ligger du an, Joachim? Venter bare på kjeksen nå, eller? Jeg har jo noe kjekser her. Ja. Ritsen er jeg veldig glad i. Og så kjøpte jeg en sånn en fin pakke fra meny. Ja, det var til og med jeg som fant den. Men skal kjeksen på fat, eller? Ja, men jeg tenkte å tulle med dem. Åh, ja. Jeg beholder disse i skapet. Ok. Og så har jeg kjøpt Tom og Jerry-kjeks. Nei, har du? Den gøy. Er ikke det gøy? Jo, kjempegøy. Da jeg spent på reaksjonen. Ja. Spesielt Mari. Åh. Ja. Så, ja. Det blir spennende, dette. Ja, lykke til da. Takk, takk. Nei, nå spiller du et høyt spill med disse Tom og Jerry-kjeksene. Men det bra vi får ordnet opp, for de andre kjeksene våre, de kjempegode til ost. Og ost som dessert er nydelig. Og de som da murrer over at det ikke er noe søtt, de får trøste med at de har deg, vet du. Håper jeg dere er klare for litt ost og vin, altså. Dere hørte, Berten, til dessert, ost og vin. Skal vi ha noe kjeks eller noe sånt til? Ja, ja! Åh, oh, stemmer. Yes! Så fint at du bare kunne strekke ut her, vet du. Tom og Jerry, jeg hadde rart med det. Seriøst? Tom og Jerry kjeks, Mari. Ja, da, ja, men så tenkte jeg, men kanskje det er godt det også. Kanskje det er en mening med det også. Ja. Fordi når du har, det verste er at hvis du har skarp ost sammen med søtt, så kan jo det også være ganske godt. Ja. Så jeg tenkte kanskje det er egentlig han som har skjønt det. Kanskje. Jeg hadde lyst på noe søte kjeks. Herregud, er det det? Nei da. Åh. Åh, litt ring. Ja, begge deler. Og jeg har litt ordentlig. Oi. Hva syntes du om desserten, Marlin? Det var ikke noe til. Det var liksom, ofte når du serverer ost, så har du gjerne en sånn fiken marmelade. Noe sånn søtt, altså noe som bryter med den feite osten. Han hadde glemt det.